Velkommen til historiens aller første tår-død-trekspill her I Lydagen og I bresjen Malm Trekspillklubb. Trekspillklubb med dagens kveldens første låt, nemlig Bryllup på Bu, en vals som kanskje mange fikk med seg. Malm Trekspillklubb ble stiftet I 1975, har 20 spillende medlemmer, og helt det, overraskende nok, I Malm. Og du, Svein Kåre, musikalsk leder. Hva kan du fortelle om denne gjengen? Jo, det jo en fantastisk gjeng da. Vi har det veldig fint sosialt, og det mye spilleglede. Det mye ungdommelighet I orkestret, fordi at vi har hatt fokus hele tiden på å ha god rekruttering. Så det en fantastisk fin gjeng å være I sammen med. Og den gjengen her, de har sanket intet mindre enn 15 NM-gull. Og hva hemmeligheten? Jeg tror kanskje noe av hemmeligheten akkurat spilleglede, og så har alle sammen en felles forståelse av å få trøkk I musikken. Så jeg tror det litt av hemmeligheten. Og det her historiens aller første tår-død-trekspill. Hva skal vi få oppleve her I kveld?
Du, vi ska presentera ett väldigt varierat program. Vi har ju varit på någon turer för haft konserter i bland annat Trondheim där vi har också haft helt egen konsert med varierat program I, alltså vi spelar inte bara gammaldans sånt som vi började med vi spelar lite forskjellige genrer som du får uppleva så jag tror det blir lite musik för någon en vär smak faktiskt så bara gled dig. Så har du med dere någon solista och vem får vi möta ikväll? Ja, vi får ju möta bland annat Hildegunn Johansen som är en väldigt duktig trekspelare som jag har bland annat studerat med, varit så heller blivit känt med I Trondheim när vi studerade på musikkonservatoriet där och så har vi med oss en Ove Liff. Han är ju lokal här ifrån Verdalen och Vuku. Han har vi varit så heldig att få ha med I många år I trekspelklubben. Är ju en glimrande jazzutöver så bara att glede sig på det och så har vi någon sångsolista bland annat Kai Andresen och Tale Jørstad som du ska få bli närmare känt med efter kort I konserten. Vi gläder oss till det och nästa låt på programmet det är den som inte har gömt sig nå förstå. Var alltså en reinländer, den som inte har gömt sig nu, må stå. Och då är första solist på väg upp till scenen. För det gror gott I trekspelmiljöet I Malm och Steinkjer. Fyra trekspelrekrutter har de på gång. Och en av dem är här ikväll, nämligen Emma. Och Emma, varför akkurat trekspel? Väldigt många I familjen min har spelat trekspel. Pappa spelar trekspel och mamma spelar trekspel och oldeföräldrar min. Så jag kände att jag likt trekspel och det var med en generation. Så det är lite sån fött in I trekspelmusiken du egentligen. Ja. Hur ser det vara med på något sånt då? Det är artigt. Och så när jag har med pappa som är ja, det ja. Du har med han som med trekspiller kanske det heter ikväll. Ja. Vad ska vi få höra nu då?
sølvbrødre. Vi gleder oss.
Det var Forgotten Dreams av Leroy Anderson, og hun som spilt solist på den her. Da må jeg begynne å bevege meg litt bakover, så om jeg kommer bak til deg her, Emma. Det var altså deg, en av de yngste her I trekspillklubben, går på videregående. Men hva skal du til høsten? Jeg tenker meg på Ole Bull Akademi I Voss. Hva skal du gjøre der? Det en bachelor I tradisjonsmusikk, eller folkemusikk da. Du får I hvert fall ha lykke til, Emma. Nesten som allerede sett klar her, det deg, Ove Liff, på hjemmebane. Ja, litt for langt hjemme. Men du kommer fra Verdalen. Ja, Vukku. Du en jazz-trekkspiller. Jeg veldig interessert I jazz, ja. Generelt. Det betyr kanskje at du får noe jazz og noe, men låta heter for Lullaby of Birdland. Så da forventer jeg jo en voggesang, da det det vi får, eller? Ja, for vanskelig engelsk at man den, så det spørsmålet Kåre. Kåre, det voggesang vi får her nå? Ja, det ligger jo I ordspråket det, men den jo en litt sånn rask låt, da. Så det spørs hvor lett å sove på den. Vi får håpe at ingen sovner I kveld, men en vet aldri. Vær så god. Thank you.
Ja, det var rett og slett snuaren og slåaren det som laget av Ronny Kjøsen. For det trente øret så hørte man at den her gikk i 7/8 takt, og en av dem som var solista her, nå må jeg bevege meg litt tilbake over igjen og forbi deg, Sven Kåre. Det var deg, Hildegunn. Du har vært med i trekspillklubben en stund. Hvor vanskelig var det å spille denne låta? Litt vanskelig å begynne med, men det kom seg etter hvert. Det hørtes veldig bra ut. Hvorfor synes du det er så artig å være med på det her? Jo, jeg synes jo det er kjempeartig. Jeg jo ikke noen fast medlem av Malm. Jeg har jo min egen trekspillklubb, Nidaros. Men jeg synes det er kjempeartig å få forespørsel om å være med her da. Ja, veldig artig altså. Og nå det klart for en ny låt her. Eklunda Polska. Og det ikke en polka, men det en pols. Og da det du, Emma, igjen som solist på den. Og nå så har du med deg en Ivar. Hei, Ivar. Hei. Hvorfor du med på det? Nei, jeg går nå på Inderøya og spiller trekspill i lag med Emma da. Mye. Så det jo naturlig at vi spiller duetter i lag da. Og dere klassekammerater, og du har også planene klar til høsten. Få høre. Ja, jeg skal begynne på folkehøyskole Tonheim og utdype meg i jazz da. Jazz, og da blir det jazz-trekspill, eller? Det blir det. Du får ha lykke til med det, og vi gleder oss til Eklunda Polska. Vær så god. Ja, det var en pols. Nej, det var det ikke. Jo, det var det. Det var en pols som det svinga skikkelig av. Vi skal over på neste låt, som en som kanskje mange har hørt før, nemlig Smile av Charlie Chaplin. Og den som solist her, det deg, Kai. Trommis og solist.
Få høre. Hva du vil høre? Det er ikke så vanlig at trommisa også en solista på vokal, men det du. Ja, det vanligere enn man skulle tro. Jeg kjenner flere, ja, men ja. Det kanskje ikke det vanligste. Det skal være nye. Du kommer fra Selbu opprinnelig. Ja, eller jeg bor der, ja. Ja, og har rotet deg inn i den gjengen her. Ja, ja, ja. Hvordan foregikk det? Nei, de bruker å ringe når det noe sånn spesielt, og jeg synes det kjempeartig å være med i Malm. Det en kjempebra klubb. Vi har samarbeidet godt i massevis av år. Og nå får vi Smile av Charlie Chaplin. Her vi. Vær så god. Though your heart is aching, smile even though it's breaking. When there are clouds in the sky, you'll get by if you smile through your fear and sorrow. Smile and maybe tomorrow you'll see the sun come shining through for you. Light up your face with gladness, hide every trace of sadness, although a tear maybe ever so near. That's the time you must keep on trying. Smile, what's the use of crying? You'll find that life is still worthwhile if you just that's the time you must keep on trying. Smile, what's the use of crying? You'll find that life is still worthwhile if you just smile. Thank you.
Og det fyrverkeriet her av en trekspillåt skrevet av italieneren Pietro Frossini og heter Little Doll. Og den som var solist på denne låta, det var Ståle Overein. Nå skal vi over I en litt annen sjanger, nemlig cha-cha dance. Og han som har skrevet låta her, eller blant andre da, har vært med å skrive låta her, det Erik Bovell. Og han har vært I Steinkjær, Steinkåre, fortell. Ja, han, vi var så heldige å få stiftet bekjennskap med han. Altså aller først, så han Skjalg Bjørstad, en veldig god venn til oss, han har Han stor fan av Erik Bovell, og så lagde han, eller han arrangerte 10-12 melodier fra den franske musettemusikken, og så insisterte han veldig på at når vi skulle arrangere NM I trekspill på Steinkjær I 2015, så måtte vi få Erik Bovell dit. Så det gjorde vi, og da spilte Erik Bovell konsert der, og da hadde han blant annet med den låten her. Utrolig artig å høre. Og nå har Hildegunn Johansen kommet også, for hun solist på neste nummer, Cha-Cha Dance. Det var Cha-Cha Dance med Hildegunn og på som solist. Da skal vi få opp Tale Gjørstad her.
Og Tali Ørstad, du en solist på de neste numrene. Du utdannet operasanger ved NTNU. Og hvilke forhold har du til trekspill da? Jeg veldig glad I trekspill. Det svinger jo veldig godt, som vi har hørt nå. Jeg jo nesten oppvokst litt med trekspill. Morfar spiller trekspill. Og har jo sunget også litt med Malm trekspillklubb før, og det alltid veldig gøy og trivelig. Artig gjeng! Hvordan det å spille opera til trekspill da? Det skal jeg jo ikke gjøre da. Ikke I dag? Nei, ikke I dag. Har du prøvd det før? Jeg har prøvd det før. Ja. Det gøy det også. Ja, det går an begge deler. Ja. Ja. For I kveld så har du et par andre låter, ikke helt operaene som du sier. Starter med No Regret Ria. Mest kjent versjon vel Edith Piaf? Det Edith Piaf, ja. Og så fortsetter du med musikk kan skape oss ut av glede. En samba. Ja. Ja, vi må ha litt artig. Ja. Men det jo ikke bare det her du driver med. Du har veldig mange gjerne I den du taler. Fortell litt hva du helper med for tiden. Nei, jeg også dirigent. Jeg dirigerer to kor. Teaterkoret på Verdalen. Og et damekor på Levanger. Det lærer på videregående. På musikklinja og på kulturskolen. Ja, det går noe. Det går noe helt, stort sett. Og så har du tid til herre. Ja, herre tar jeg med tid. Ja. Nå regretter jeg med Tali Ørstad som solist. Vær så god. Mitt
cirka 16 takter brett. Som skorsten har jag en dragbasun och hela flygeln är en spinett. En vägg består av symfonier, en trä. Så får ni råd. Musik ska byggas ut av glädje. Av glädje bygger man musik. Musiken den föddes, får ni medge, utav ett eko av vårt allra första skrik. En sockerbaggare som bor i staden, en ung man i Jansson, hej och hå. Han dekorerat själva fasaden när jag var liten med socker på. Sen kom det duktigt folk från trakten, viss arbetsdisciplin är hård. Här hör ni dem som håller takten, de jobbar som man säger på akkord. Musik ska byggas ut av glädje, av glädje bygger man musik. Musiken den föddes, får ni medge, utav ett eko av vårt allra första skrik. Nærmer vi oss slutten på historiens første tårdø trekspill. Og Svein Kåre, hvordan synes du det har gått? Jo, det har vært en fantastisk reise. Vi har hatt tre konserter, eller vært med på tre konserter forrige helg på Spellemannstreffet på Stekstad. Og så avslutte med det her apparatet her. Altså det, jeg vil takke masse Tony Våde og og staben hans som har stått på masse for å få til det her, så det har bare vært en fornøyelse. Og det høres ut for meg som at det her har gått veldig bra også. Det har vært litt av en reise musikalsk også, med både innom gammeldans og pols til cha-cha og en samba som vi hørte her nå med tale. Og vi prøver jo, vi blir jo litt utfordret av publikum og samarbeidspartnere at vi må presentere litt av det som vi har gjort da de siste årene, så det her har vært veldig spennende å plukke repertoar til, så vi håper dere har likt det. Og den siste låta Malm Trekspillklubb skal spille i kveld, det tredje forsøk, en låt som skrevet til dere. Hvorfor den det? Den låten var en Skjalg Bjørstad som lagde til oss. Han har jo vært med å være dommer på NM mange ganger da, når vi har vore så heldig at vi har vunnet. Og så det sånn i NM at de vinnerne i gammeldansklassene, det fire gammeldansklasser, altså solister og i grupper og i klubborkester, høres mye ut av. Men altså når de kommer helt til slutt i mesterskapet, så samles de til en såkalt superfinale. Og da publikum også med på oss å stemme fram. Men i alle fall, der har vi vært så heldige å vinne den to ganger. Og da har vi to napp i en sånn vandrepokal. Og så da når jeg bestilte en polka fra en salg, så lagde den polkaen her som heter tredje forsøk da. Men nå har det jo ikke vært noe NM siden sist vi var på NM på Storefjell i 2019. Så vi får se da om det blir tredje forsøk.
Det må det bli. Og det her er den siste låta herifra i kveld.